Og der starten godt. Greit, jeg går med samtlige. Det to MacBell som gått fremme, sammen med tre Dark Pride. To MacBell, tre Dark Pride vel de førende to. Og det også utvendig her det også nummer 7 Carcass, eller Juvenlini. Det nummer 5 Juvenlini som har overtatt foran Dark Pride. 5 Juvenlini foran Dark Pride, Aragorn på tredje. Så følger Chopard, men det nummer 5 Juvenlini. Nummer 5 Juvenlini har en helt klar føring, og det fransk seier i dette løpet. Nummer 5 Juvenlini vinner foran 4 Aragorn og nummer 2 MacBell, og deretter 3 Dark Pride. Vinner av Stallkron Fegentri World Cup Gentlemen Riders ble hest nummer 5 Juvenlini, ridd av Paul-Henri de Quatrebarbes fra Frankrike. Det første gang han rir her på Ovrevoll. Det ble seier direkte. Juvenlini født i England. 3 år gammel mørk brun hopp etter Bertolini. Selandin eies av Henrik Engblom, som også trener. Med rytterseier i hekkeløpet og trenerseier i Fegentri-løpet, så har det vært en hyggelig dag for Henke Engblom. Nils Øyvind Diseth fra Noark, norsk amatørrytterklubb, skal dele ut ærespremie i løpet. This was your first visit to Ovrevoll and a winner straight away. Yeah, first time in Norway, so first time here in Ovrevoll. Well, I had nothing really to do. I think I was riding the best horse. He had a good turn of foot from the beginning to the end. And so that was just a big pleasure for me, my second win for Fegentri this year. And you didn't carry a whip with you? Sorry? You didn't carry that? Well, you know, in France, we are used to get some whip and we are allowed to kick with them. So I thought if I take the whip, I will be tempted. So I preferred not take at all. Not to be disqualified, you choose not to bring a whip with you. Very clever. Yeah, it would have been a shame. Was it a nice horse? Yeah, fantastic horse. I think he's still young. He's only 3 years old. This kind of races is an easy task for a young horse. So I think it's good for the future. Now, we didn't have many opposition today. And of course, he is worth much more than this. Well done. Thank you. Thank you very much. Mr. Nils Øyvind Diseth, he's got a prize for you. Og da gratulerer vi med seieren, og også gratulasjoner til trener og eier Henrik Engblom.
Da minner jeg om VFM-spillet I dag. Det altså fjerde til og med åttende løp. Innleveringsfrist før start fjerde løp. Det starter klokken 19.16. Det om 17 minutter.